President, jeg langt fra den eldste I salen. Men jeg har nå rukket å være politisk aktiv I en del år. Jeg tror de kaller det for broilere. Det som slår meg, det hvor lite de politiske argumentene har endret seg siden jeg som 13-åring meldte meg inn I sosialistisk ungdom, som 15-åring inn I Unge Høyre og til I dag, 15 år senere. Da som nå, så handler det om penger, om hvem som bevilger mest. Den politiske debatten redusert til «vi bevilget det», «ja, men vi bevilger det». Og det vel grunnen, regner jeg med, president, til at Arbeiderpartiet ville vente så lenge som mulig med å legge frem sitt alternativ, sånn at de kunne se akkurat hvor de hadde lyst til å plusse litt på, sånn at de kunne si «ja, men vi bevilger jo det». På noen politiske områder, så det helt naturlig at det sånn, president. Det kan for eksempel være på etter- og videreutdanning av lærere. Det kan for eksempel være på prioritering av rus og psykiatri I helsevesenet. Og derfor så kommer jeg også til å fortsette å argumentere sånn på relevante områder. Men jeg synes at den spiralen vi inne I norsk politisk debatt ubehagelig. Den har ingen grenser. Til slutt det ikke lenger mulig å drive overbud. Vi vet hvor det bærer. Perspektivmeldingen helt klar. Og da må vi bruke gode tider til å gjøre noen endringer. Det vil ikke venstrepartiene være med på. Representanten Kolberg sa I sitt innlegg at partiene på høyresiden I Norge ikke lytter. Nei vel, vi følger vel bare det å stå for det økonomiske systemet som har bidratt til vekst og løftet flest folk ut av fattigdom I menneskehetens historie. Men ok, vi kan la empirien ligge. Han mener at vi ikke lytter. Det samtidig som han, Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet regelrett ignorerer en melding de selv la frem. Hvor det kommer helt klart frem at arbeid nøkkelen til fremtidens velferd. At arbeidslinjen må styrkes, og at vi nødt til å gjøre noen prioriteringer som kan være vonde å gjøre, som kan være vonde å stå I, men som allikevel nødvendig for at vi skal kunne bevare velferdsstaten I fremtiden. Jeg hadde forventet mer enn opportunisme fra Arbeiderpartiet I disse politiske debattene.